Hei alle sammen, velkommen til en ny pratevideo her på min YouTube-kanal. I dag skal jeg prate på med en av mine mange lyter, holdt jeg på å si. Det var en ting jeg lider av. Det er ikke noe lidelse i seg selv, men jeg har i hvert fall noe som heter Tourette syndrom. Og Tourette syndrom, det er jo sikkert noe veldig mange vet og er i dag. For en 20-30 år siden var det så mange som visste hva det var. Jeg skal ikke ta hele historien om meg og Tourette, for det vil ta lang tid. Men jeg fikk jo symptomer på Tourette allerede i 9-årsalderen. Og så fikk jeg diagnosen da jeg var 18 år. Jeg skal si litt om hvordan Touretten preger meg i dag da. I dag så har jeg nok litt mildere Tourette enn jeg hadde i starten. Og det er jo rett og slett fordi jeg har gode medisiner som hjelper meg bra. Så lenge jeg har noen medisiner så klarer jeg meg fint. Men det er visse ting som gjør at jeg fortsatt har symptomer. Og symptomer på Tourette, de kommer blant annet når jeg er sliten og trøtt, hatt en lang dag. På slutten av dagen utover natta, så kan det komme litt flere symptomer enn ellers. Og da får jeg tics, motoriske tics. Jeg kan strekke ut en arm, jeg kan riste i hugget, jeg kan komme med lyder. Så det er litt sånn hovedsakelig motoriske tics, som det kalles. Bevegelser og sånne rykninger i kroppsdeler. Det er én ting som er verre enn andre, for min del opp til rødsen for tiden, og det er når jeg leser. Så jeg ligger i senga og leser bøker, leser jeg bok, da får jeg veldig kraftig tics. Da får jeg veldig kraftig tics, først og fremst i hugget. Og jeg får litt vokale tics, sånne lyder og sånne forskjellige ulyder. Ikke at jeg sier stygge ting, men at jeg får ulyder i munnen, liksom sånn forskjellige, ikke ord, men lyder. Og rykninger i hugget, så det er veldig slitsomt. Og så jeg får det veldig spesielt når jeg ligger og leser, så kan ikke jeg lese mye om gongen. Jeg har siste tida. Så jeg leser bøker, og da jeg leser 5-6 sider daglig. Hver natt etter jeg har lagt meg, så leser jeg maks 5-6 sider. Men nå har jeg hatt noen netter som har vært så ille at jeg har faktisk måtte gått ned til en 3-4 sider. Og enkelte netter har jeg ikke orket å lese i det hele tatt. Så det med meg og lesing, det er et stort problem når det gjelder Touretten. Så jeg har vurdert faktisk å kutte helt ut å lese, men jeg synes det er litt synd nå. Men jeg tror jeg må bruke enda litt lengre tid på å lese en bok. Så si jeg har en bok på 200 sider, skal jeg lese 5 sider daglig, så bruker jeg, ja, da bruker jeg 40 dager på å lese en bok på 200 sider. Hvis jeg leser bare 3 sider daglig, som kanskje kan være fristende veldig ofte, da vil jeg lese en bok på 20 sider ta meg drøye 2 måneder å lese. Det høres sikkert helt sykt ut for deg som leser mye bøker. Jeg leser sikkert en bok på 100 sider i løpet av uketegn, så kanskje under det også. Kanskje på en 2-3 dager. Men jeg trenger altså halvannen måned på å lese en bok på 2 sider. Nei, på 200 sider, på grunn av ticsa mine. For jeg blir så sliten som ticsa når jeg ligger og leser. Så det er det som er det største problemet med Touretten for tida. Det er når jeg skal lese, spesielt lengre tekster da. Det er lov hvis jeg leser lange brev og slike ting og tekster på internett. Da hender det at jeg får kraftige tics. Ellers så er Touretten preget litt av tvangshandlinger iblant. Tvangshandlinger og tvangstanker. Det er noe som følger meg til retten. Og det er noe sånn som skjer sporadisk. Jeg har liksom litt sånn rare vaner og kan henge meg veldig opp i forskjellige ting. Jeg har veldig sånn oppheng i ting og tang. Og ting som jeg kanskje engasjerer meg mer i enn andre. Og der kan jeg ha litt symptomer som kanskje minner litt om Aspergers og autisme. Som ligger litt mot den leia at selv om jeg har til rett, så kan jeg ha ting som minner om Aspergers og autisme. Så da har jeg sagt litt om hvordan Touretten preger meg i dag. Hvis du har noen kommentarer, så hør gjerne fra deg i kommentarfeltet. Ellers så ses vi sikkert i en pratevideo snart igjen. Så jeg sier takk til dere som så på, så høres vi snart igjen. Ha det godt alle sammen.